Tre av fire unge støtter monarkiet i Norge. Det kommer frem i en undersøkelse Norstat har gjennomført for NRK. Over 80% av de spurte tror monarkiet vil bestå så lenge at prinsesse Ingrid Alexandra blir dronning. Fredag fyller prinsesse Ingrid Alexandra 18 år. Hun og resten av familien ser ut til å være populære blant hennes jevnaldrende. Jeg som nordmann vil tørre påstå at vi er veldig glad i kongehuset. De er jo hyggelige folk, og de er jo fin, og de er flinke til å representere landet. En fersk undersøkelse fra Norstat viser at 3 av 4 unge mellom 16 og 20 år støtter monarkiet. Kun 9% av de spurte ønsker en annen styreform. Jeg synes at monarkiet funker fint. Jeg synes de med familien er en fin, at de representerer Norge fint. Jeg vet ikke helt hva. Jeg har ikke noe veldig standpunkt om det, egentlig. Nei. 81% av de spurte tror at monarkiet vil bestå lenge nok til at prinsesse Ingrid Alexandra en dag blir dronning. Ja, det tror jeg. Jeg ser ikke for meg noen endring på en måte, enda, i alle fall. Det er jo ganske lenge til, så det er jo en god del som kan skje på de årene. Ja, det tror jeg. Jeg vil ikke se bort fra det, nei. Kunne du tenke deg å bli dronning av Norge? Ja, men også nei. Fordi det er så mye arbeid, tenker jeg da. Vil ikke alle ville bli dronning av Norge?